Daniel Lange er gjest. Hashtag 16 Super Mario Galaxy. Hallo! Velkommen tilbake til en ny episode av Daniel Lange Superspiller Super Mario Galaxy for en macho på YouTube. Jeg har på meg litt annen outfit i dag. Jeg har på meg en Alacho-genser som du får kjøpt i butikken hans. Og så står det hashtag A-laget bakpå. Så det synes jeg dere skal gå og se på. Og så, siden jeg har en ny genser, så har jeg Toad. Jeg vet ikke hvor jeg skal plassere Toad. Så jeg kan jo prøve å sette den oppi her. Ser vi hvordan det går. Sats på at det funker, gjør vi ikke? Vi gjør det! Ok, vi setter i gang, som vanlig, alltid. Super Mario Galaxy! Der, ok. Josh, vi skal prøve å ta to stjerner i dag også. Som alltid, som vanlig. Jeg er forsøla. Som, jeg vet ikke om dere får til å høre det. Jeg vet ikke helt hvordan kameraet er nå. Men, det funker sikkert veldig bra! Så trykker vi A og B, og så begynner vi. Og så må jeg sette ned mikrofonen, for jeg har en dust og klarer alltid han kjepphøyt oppe, så da gjør vi sånn. Sånn, ok. Da tar vi Mario-huet. And play on this file. Ser faktisk ut som fargene på Wii-en er ganske bra i dag også. Åh, vi tar de fem ekstra livene som vi fikk av Peach i kanskje forrige episode, som hun alltid gir oss. Fordi man trenger ekstra liv, det har vi merket av, fordi jeg har hatt en tendens til å dø ganske mye, tror jeg. Det tror jeg. Ok, hvor er det vi er? Vi er, det er søndag, er det ikke det? Det er søndag. Fordi episoden har blitt pushet litt frem og tilbake. Først var det, jeg husker ikke hvilken dag det var på først, men så ble det torsdag, og nå er det søndag. Så hei, det er søndag! Jeg er snart klar for ny uke! Dere får det her etter at, i dag så får dette her etter at Alacho har hatt streamen sin i dag. Fordi jeg har vært super treig, og jeg har ikke vært helt i form. Så, yay! Hurra for alt. Vi har tatt det her greiene! Skal ikke vi her? Skal vi til en ny galakse da? Hvor er det vi skal da? Skal vi til, det var totalt nødvendig, det var ikke sånn at jeg kunne hoppe over der. Nei, ikke i det hele tatt, Mario. Blablabla. Ok, vi kan prøve å gå her. For det er en snarvei, jeg lover. Parkour! Mario kan parkour! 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 Kaka! Kaka! The bedroom. Should I go to... Skal jeg gå til soverommet? Det skriver at... Ok, der kan jeg ikke gå. Hvor jeg kan gå? Jeg er forvirret. Ok, så vi har... Vi må til soverommet. Ok, nå skal vi til soverommet til Rosalina. Dette går jo superbra. Mario besøker jenters soverom. Er du sikker, Nintendo, på at dette her er et barnevennlig spill? Dette var et ekstra liv, men det trenger jeg ikke, for vi satser på at jeg ikke dør så mange ganger i denne episoden. Nå besøker vi barnerom! Soverom! Vi har opptaket en fiendtlig base i denne regionen. Vi kan bare håpe at vi ikke misbruker kraften på gamle stjerner. Og noen som sa at jeg skulle begynne å bruke gamle stjerne som navn i stedet for storslåtsstjerne eller whatever, så bruker vi gamle stjerne! Så må jeg fikse sensorbar-posisjonen min. Ejo! Sånn! Oi! Check it! Så da er vi... Oi, kan jeg ta deg? Nei, jeg kan ta deg! Men ikke den. Nei, det kan jeg ikke. Og jeg kan ta den, og jeg kan åpne... Jeg har faktisk 24 stjerner, egentlig! Så kan jeg være så douche at jeg bare hopper til Bowser med en gang. Men det skal jeg ikke gjøre. Bowser! Ok, vi kan gå... Vi går på den, selvfølgelig. Beach Ball Galaxen! Strand... Bolle Galaxen! Der har vi en strand Bolle Galaxe! Yes! Og stjerner heter... Sunket Skatt. Jep. Det der, det er sånn cirka sånn jeg vil tenke for meg at folk før i tiden tenkte at jorda så ut. Ikke sant? De var flatt oppå, og så bare ramt vannet utenfor. Det var noe sånn, pizzaplanet-inspirasjons-inspirerte greier. Skal vi se. Ja, vent, strandbollen er
akkurat pingvinparadis! Nøyaktig. Hva er han sier? Hvis du vil lære mer om svømme, spør oss pingviner. Vi er veldig nye. Tusen takk. Men i virkeligheten så biter det av oss fingrene. Så jeg vet ikke. Ok, hva er det du vil si? Studenten har dissertert på Sparkles. Sparkles. Hvordan kan man styre Mario under vann da? Nei. Vi må... Der! Der har vi en bit. Ok, Josh. Da har vi én! Og så må vi finne fire til. Og nå fikk vi liv, så var det jo genialt. Hvis jeg spinner, så ødelegger jeg kasser. Ah, det var inne i kassen! Genialt. Vet du hva? Ja, fuck it. Jeg spinner hele tiden, ja. Kom her, kom her, kom her, kom her, kom her. Og... Open your mouth! Åpne munnen på deg! Tusen takk. Jeg vil ta sparkle-tingen som var inne i munnen din, for den var veldig fin. Og jeg trenger den for min velvære og posisjon. Skal vi se. Vi skal... Vi må finne den andre. Der er den! Yes! Jeg har masse luft. Egentlig skulle jeg fått tak i et grønt skall, for da kan jeg svømme så mye fortere. Men jeg fant ikke noe grønt skall akkurat nå. Så da... Det var synd for meg. Kom an, opp med seg. Sånn, ja. Fikk ut. Vi må se om vi finner et grønt skall. Må vi ikke det, Mario? Jo, det synes jeg. Ok, han synes jeg. Han er helt enig med meg. Hva med deg, Toad? Ja, han synes jeg alle. Ok, vi er alle sammen enige. Superbra. Vi må finne et skall. For dette her skal være underholdning på høyeste... Vent da. Der fikk jeg ikke et... Kanskje jeg ikke kan få noe skall her nå? Det var jo sinnssykt awesome. Da må vi bruke litt tid. Ah, der er den siste. Oi! Oi, oi, oi! Ok, ok. Vi skal ikke ta så egle på oss han der. Fordi jeg likte ikke han så veldig godt. Ok. Men kanskje han ikke kan ta oss? Visst. Jeg bare... Forsiktig snikker meg. Du kan ikke ta meg. Nei, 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 nei! Perfekt! Nailed it! Ok. Han var veldig stygg. Han var sånn superstygg. Sånn du ikke har lyst til å møte i en mørk bakgatestygg. Se, hvor er det da? Nei, perfekt! Ok. Ojo, jeg har fått stort skjegg, og så videre, så jeg kan si at jeg er på vei til å bli Mario. Jeg må bare bli feit først. Sånn. Ok. Der. Men jeg er på god vei til å bli feit også, så hei hei! Nei, det var ikke morsomt, jeg vet. Nice, ekstra liv. Nei, men hvordan skal jeg få tak i den da? Kan jeg gå... Kan ikke jeg ta så... Nei, det kan jeg ikke. Superbra. Da gjør man ikke det. Da har vi fått vite det. Hva er det du vil? Hvis du vil ta noe som er høyt, spinn etter å hoppe. Ok, da spinner vi etter vi har hoppet. Egentlig, faktisk, en ting som er veldig, veldig... Beklager. En ting som er veldig sånn sant med Mario er at... Nei, Mario er veldig brutal med det han driver på med. Jeg mener... Nei vel! Ok, nei vel, det funker ikke. Mario er veldig brutal med fiender, fordi han liksom... Han hopper på dem, og så blir de flate som pannekaker. Det var en veldig kjip måte å dø på. Det der funket superbra. Nydelig forsøk! Awesome! Du er best til å gjøre hva du gjør, Mario. Så Mario, hvordan skal vi gjøre det i dag? Nei, vi skal gå og samle stjerner, skal vi ikke det? Jo da, det skal vi gjøre. Ok. Men hva er det den gjør da? Den skaffte en bro. Nei, men det var jo koselig! Kunne ikke noen fortalt meg dette før? Kunne jeg kommet opp her tidligere uten å sløse bort så mye tid som jeg har gjort nå? Nei, du skal ikke dø. Kom an. Nei, nei, nei. Nei, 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 nei. Nei! Ok, det funka. Hva er det den gjør da? Åh, sånn der
sprette på sidevegget, sides... Nei, men gjør det jeg vil da! Ha! Nei, ok, vent da. Prøv på ny! Så må jeg holde den her oppe, fordi alltid så er det sånn problematisk å gjøre det jeg skal. Yes! Mm. Ok. Vi rekker en stjerne til i dag, det er jeg sikker på. Kom da, kom da. En hånd! I'm doing this with one hand! Look, ma, one hand! Ok. Ah. Ok. Jeg tror vi rekker en stjerne til. Vi skal rekke en stjerne til. Må vi få til to stjerner på per episode, skal vi ikke? Vi skal ikke gå tilbake til en stjerne på per episode. For da har jeg oppgradert og oppgradert. Først var det en stjerne, så var det crappy webkamera. Og så ble det... outfit og crappy webkamera. Og så var det fortsatt bare outfit og crappy webkamera. Og så plutselig ble det spellflex. Og god kvalitet på kamera, god... på alt. Indeed. Ok. Vi har en sånn sulten luma som står på siden. Men vi skal ikke besøke han i dag, fordi vi skal prøve å unngå å ta så mange sånne etterpåslepende stjerner som ekstra stjerner som overhovedet mulig. Men jeg er ikke så veldig fornøyd med sensorbar-greien i dag, altså. Den var skikkelig ikke helt som det skulle være. Men det får gå. Jeg får bare holde kontrollen sånn etter hvert. Det blir superbra. Nå skal vi passere svømmetesten! Nei, det var ikke helt riktig overflatt. Vi skal bestå svømmetesten, heter det. Nå skal vi snakke med... I am the chief penguin of all, because I can teach you how to swim, because you didn't know how to do this before. Kanskje han kunne hatt stemmen til en villager i Minecraft? Så du vil svømme? Er du der? Er du klar for deg svømmeskoles svømmetest? Denne testen handler bare om undervannens skalksamling. Brint, ta meg tilbake gullselle, og du får den automatisk. Ah! Nei, men det var jo koselig. Ok. Let's do this, gutta! Hva skal du gjøre dette? Jeg skal vinne. Det er jo kommet å være mitt skall. Hvor er du? Hvor er du? Er det flere som leiter, jakter på det gullskallet? Ah, der er den! Ok, ok, ok. Check it, check it, check it. Sweet. Se der, se der. Yes. Nailed it. First try ever. Jeg tror jeg var den letteste stjerna på hele Super Mario. Ok, jeg skippet selvfølgelig det han sa. Han sa, her er en gullmedalje for deg for at du har gjort det så bra. Men. Ok. Godt jobbet på testen, men er du egentlig noen av mine studenter? Nei, det er jeg ikke, for jeg er en italiensk plumber som liker penger og redder prinsesser som er veldig mye mer attraktive i forhold til han selv. Og jeg er selvfølgelig hvor prinsessa liker å bli kidnappet av gigantiske muterte skildpadder som Teenage Ninja Mutant Turtles. Jeg tror jeg stavet det feil, men det går helt fint. Ok, Josh, da har vi fått en stjerne til. Vi har to stjerner. Ah! Ok, Josh, det her var Daniel for Alacho på YouTube. Hvis du likte videoen, gi den en sånn tommel opp og skriv gjerne i kommentarfeltet. Og sjekk meg ut gjerne på YouTube, Daniel Langeplays. Og sjekk meg gjerne ut på sosiale medier. Og sjekk Alacho ut på sosiale medier. Og se på Alacho sine filmer på YouTube. Og se på alle på filmer på YouTube! Fordi det er fantastisk! Ja! Au. Jeg tenker på engelsk. Jeg synes ikke tenker på det. Jeg synes jeg klarer å tenke bedre på norsk enn det. Det jeg gjør på engelsk! Ok, hallo? Nei, hva er det du gjør?